Magespiren podcast. Jeg heter Lisa. Og jeg heter Gardellen. Og sammen så byr vi på 20 minutter med lettbeint hageunderholdning, masse hageglede, inspirasjon og noen gode tips og triks til hagen. Hage gir deg veldig mange gleder. Og hage gir på en måte forventninger, og håp og optimisme, og så gir den deg noen sånn skikkelig ørefiker innimellom, hvor du kan liksom føle at liksom så mislykka, og jeg som trodde det skulle bli så fint, liksom. De forskjellige liksom, hagestilene da, som på en måte man kan velge mellom. Selvfølgelig kan man lage seg akkurat den blandingen man selv ønsker, men det er liksom noe som går igjen. Så går jeg for den der cottage cheese. Cottage cheese, altså. Cottage-hage, ja. Ja, jeg, min stil er ikke klar enda. Nå lytte til Hagespiren podcast. Hvis du ønsker mer informasjon om den episoden du nettopp har hørt, eller om tidligere episoder, så følg oss gjerne på sosiale medier. Du finner oss på Facebook hvis du søker på Hagespiren, og du finner oss på Instagram og YouTube hvis du bruker søkeordet Hagespiren podcast. På gjenhør!